Vi skal rett og slett gi dere en liten samtale knyttet til modul 3.2, som er altså denne modulen i kompetansepakken til Utdanningsdirektoratet, og som har som hovedoverskrift dybdelæring. Men den har så mange andre begreper inni, og dette tenkte vi skulle rydde litt for dere. Og da skal jeg ganske snart gi ordet til Bjørn, men jeg har innledet dette her med å si at vi skulle prøve å sortere litt grann. Og da tenkte jeg bare skulle vise, hva skal vi sortere av? Vel, i denne her modulen så vil vi jo kanskje si at det finnes seks begreper som på en måte kriger litt om plassen. Da har jeg tatt opp disse i tillegg til det som er overskriften, dybdelæring. Og det er altså relevans, motivasjon, metakognisjon, selvregulering og progresjon og underveisvurdering. Og det som er på en måte noe av hovedhensikten vår her i dag, det er å se hvordan disse begrepene egentlig spiller sammen, både når vi går til forskningen, men også når vi går til et praksiseksempel. Og så har jeg uthevet dette med underveisvurdering, fordi at jeg kommer inn i en bolk litt senere her, og skal si noe om koblingen der, og spesielt opp imot den nye forskriften for underveisvurdering. Fordi at den har jo nå kommet egentlig etter at modul 3.2 ble laget. Det betyr at den blir ikke avspeilet der, men den er svært viktig for mange av de begrepene som vi har oppe her. Så med det så tenker jeg rett og slett at jeg skal gi ordet videre, Bjørn. Og du har i forkant av dette webinaret hatt samarbeidet med skolen vi skal til. Og da skal du også få lov til å introdusere deg. Vær så god. Takk for det, Stein. Som dere også jo vet, denne modulen av kompetansepakken som vi holder på med, 3.2, har jo også overskriften lære og lære. Og det er jo også en innramming som Øystein nevner. Og så vet vi også at modul 3.3 dreier seg egentlig om vurdering. Så når Øystein nå nevner underveisvurdering, så er det samtidig også et frampek mot modulen 3.3. Men i dag så skal vi til Sæter ungdomsskole. Langt sør i Asker. Vi skal snakke med Espen Evensen og Elisabeth Solheim Skjelbred. Og dere skal fortelle om et tverrfaglig arbeid dere har gjort. Og overskriften her er jo dybdelæring. Og som jeg har sagt tidligere, dybdelæring kan man snakke om på mange ulike, med mange ulike innganger. På en måte er det et prinsipp. På en måte så er det noe vi tilrettelegger for dybdelæring. Og på en måte så er det et læringsutbytte hos elevene. Og jeg tror dere, Espen og Elisabeth, kommer til å berøre flere av disse perspektivene i det dere skal fortelle. Vær så god. Tusen takk. Veldig glad for å bli invitert inn. Det er selvfølgelig kjempeskummelt som lærer ute i klasserommet og måtte legge frem noe for virkelige fagfolk. Men vi har tenkt å prøve å si litt om et prosjekt som vi hadde i desember måned. Og det omhandler rett og slett rus. Vi har jo da 10. klasse nå, og det er klart at rus og rusproblematikk er jo høyaktuelt når vi skal snakke om relevans, for eksempel. Vi skal innom 7 punkter. Det er rammer, det er flerfaglighet, fagets relevans, elevmedvirkning, selvregulering, metakognisjon og evaluering av prosjektet. Fordi vi har da ca. 5-6 uker etter at prosjektet var ferdig, så har vi kjørt ut et Google-skjema hvor vi har spurt om noe av læringa. Hva er det på en måte som sitter igjen? Om det er en måling på dybdelæring, det tenker jeg at kanskje andre skal få svare på, men vi har i hvert fall fått noen svar. Litt om rammene. Det er altså da fagene KRLE og samfunnsfag og naturfag i den ene klassen, og så var det KRLE og naturfag i den andre. Så vi var da 2-3 lærere som kjørte opplegget i de respektive timene, og det totalt blir da mellom 4-6 timer per uke i 4 uker. Så prosjektet varte altså i 4 uker. Og det var på en måte faglæreren i de respektive fag som hadde innholdet. Vi samkjørte da fagene
opplegget i forkant selvfølgelig, og tett underveis også. Men elevene fikk styrkene og svakhetene til hver enkelt lærer fra sine fagområder inn. Noe som vi har sett på som en fordel, at de har møtt tilsvarende problemstillinger med litt ulik vinkling, både knyttet til ulike fag, men også ulike personer som har lagt det frem. Altså det vi har på en måte prøvd å se det fra, det er jo fra forskjellige vinkler. Ja, vi hadde da disse tre ulike faglige vinklingene for å se på rusproblematikk. I naturfag så snakket vi mye om de fysiske og psykiske konsekvensene som rus har på både individ og på samfunn. I samfunnsfag så var det fokus på de samfunnsmessige konsekvensene primært. Mens i KRLE så var det jo de etiske og holdningsmessige konsekvensene, både for individ, familie og større samfunn. Så det var også en fin måte å bevisstgjøre elever på, på en måte, hvilke type briller vi ser med akkurat nå. Det er i hvert fall en fin erfaring og opplevelse for elever. Fagets relevans er på en måte, det sier seg nesten litt av det selv. Dagens 10.-klassinger blir også eksponert for rus, det være seg alkohol, det være seg narkotika. Og elevene må ha kompetanse om rus og rusmidler, altså da kunnskaper og ikke minst holdninger i forhold til det. Og det er jo et av ikke alt for mange emner i løpet av ungdomsskoletiden som elevene selv opplever at dette er relevant for meg, dette er kunnskap jeg trenger. Og det ligger tett opp til min hverdag å få vite mer om dette emnet. I forhold til det med elevmedvirkning, vi tenkte jo sånn at skal vi få til en deltaking i timene her, så må det elevene skjønne at det vi snakker om, det er ikke sånn at hvis Ola sier at nei, jeg har vært og drukket øl, så går vi rett frem til foreldre etterpå. Måte man må ha den her gjensidige tilliten med elev og lærer, sånn at man kan få opp en type deltakelse og en ærlighet i diskusjonen i timen. Og det opplevde vi spesielt i starten av prosjektet, at elevene kunne være litt skeptiske hvis vi stilte veldig direkte spørsmål. Var litt ute med følerne, hva skjer hvis jeg sier noe nå? Men det tok ikke lang tid før vi opplevde at vi fikk senket terskelen for å være mistenksom i forhold til hva vi skulle gjøre med denne informasjonen. Og vi fikk til en veldig god dialog med elevene der vi opplevde at de var veldig ærlige, og det gjorde mye med hele prosjektet. Og det er jo viktig på en måte at vi kan se på den situasjonen som elevene faktisk er i. Hadde det vært slik på skolen her at ingen hadde hørt om noen som hadde blitt tilbudt alkohol eller hasj eller hva det måtte være, ja vel, så hadde vi hatt en annen approach. Men sånn er ikke situasjonen. Til og med ikke her så langt sør i Asker, så er det ikke sånn. Jeg kan si litt om vi har brukt et nytt digitalt verktøy som heter LearnLab. Fordelen med det er at det er både et presentasjonsverktøy, og det er også et verktøy hvor du får en interaktivitet, hvor vi lærere har lagt opp et spørsmål, og elevene må svare interaktivt på sin skjerm. Det gjør at du hører da alle stemmene, for det vet vi jo at det er fort gjort at det er de samme syn 8 som svarer hver eneste gang. Og det er ulike måter de kan svare på. Det kan være en avstemning hvor de skal svare ja eller nei. Det kan være at de skal gjøre noe type sånn dra og slipp oppgaver, eller det er også åpne oppgaver. Og kan være anonymisert, sånn at de opplever at alle bidrar, men vi kan ikke akkurat vite hvem som har svart hva. For mange er jo det et viktig poeng. Vi har på en måte i den undersøkelsen vi kjørte da 5-6 uker etterpå, på en måte så har vi prøvd å hente inn noen data. Vi snakker her om rett i underkant av 60 elever, altså 2 10.-klasser, og her har de aller fleste svart. Og det vi ser, som er på en måte, hvis vi ser på kategorien mindre bra, så er det også da igjen lærerforedrag. Vi ser at det er en type pedagogikk som på en måte ikke fenger veldig, hvor det er rene monologer.
det vi ser at som er lavest på mindre bra jo samtale I klassen og I grupper, og så hadde vi da en stor skriftlig oppgave. Kan si det at forhåpentligvis etter at vi ferdig med det her, så kommer vi nok til å lage en sånn Google Plus historie av det sammen med Arne, sånn at vi får lagt ut det på Askerskolen. Men vi glad for å se at bredden av aktiviteter vi hadde valgt ut skårer elevene rimelig høyt. Altså de virker fornøyde med den typen læringsaktiviteter vi hadde valgt ut. Og vi var også glad for å se at samtale, som vi nok så på som det viktigste verktøyet, at elevene virker å være temmelig fornøyd med de utbytte av disse samtalene. Og det tenker vi et tegn på at vi fikk det til å funke, både tilliten og miljømessig I klassene. Jeg kan bare kommentere det at LearnLab interaktive oppgaver skårer veldig, veldig høyt, og det kan også ha litt med at det var første gangen vi har brukt det her hos oss, og det første gangen elevene har blitt eksponert for det. Det klart det har litt sånn nyhetens interesse, men at det fint for å få alle sin stemme frem, det det ingen tvil om. Det som også interessant å se her jo at den store rusoppgaven, som var et omfattende arbeid for elevene, og som nok kunne være litt frustrerende underveis fordi de følte de måtte legge mye arbeid I den, den har de også gitt positiv tilbakemelding på utbytte av. Så det vi jo glad for å se da. Når det gjelder selvregulering, så det på en måte, I hvert fall jeg synes det litt vanskelig å se altså hvordan driver elevene med selvregulering, men det kanskje mest innenfor den oppgaveramma som ligger der. Det som var, som vi har snakket om, vi som gjennomførte opplegget, jo dette at når oppgaven I seg selv dreier seg om et tema som de føler nærhet til, og som de føler at de vil ha et utbytte av å få kunnskap om, så kommer selvreguleringen som en naturlig konsekvens av det. De legger inn den innsatsen de føler naturlig med tanke på hva de vil ha som utbytte, og når de opplever at temaet I seg selv motiverende, så det mange flere I klassen som har den driven I seg selv. Enn det vi opplever hvis emnet kjedelig. Dette jo litt sånn selvfølgeligheter, men det likevel fint å se det at sammenhengen så klar. Så vi hadde mange flere av de elevene som vanligvis strever med å komme I gang med en større oppgave, som hadde et helt annet pågangsmot underveis I den prosessen her. Jeg kan bare se litt fort på selve oppgaven. Den ser altså da en hentet ut kompetansemål, selvfølgelig vanlig klassisk oppbygging. Det som vi kanskje vi synes litt årlig, det på en måte måten det ble presentert på. Om det skal da være en fagartikkel med de normene, eller en nettside, eller en film, eller en podcast, eller en plakat. Og veldig mange valgte jo å lage det her til en nettside blant annet. Og det gjør på en måte også at de som, og en podcast og de som for eksempel ikke så god skriftlig da, vil få presentert fagstoffet sitt på en god måte. Når det gjelder metakognisjonen. Ja. Det som vi kjenner til fra tidligere jo dette at elever med fleksible læringsstrategier, de alltid I stand til å velge relevante problemstillinger og fordype seg I. De tar ansvaret og jobber mot de målene de har satt seg. Det kjent I lærerhverdagen, uavhengig av tema egentlig. Men det som var fint å se her var jo det at vi opplevde at en større gruppe fikk dette til. Enn det vi vant til. Og når vi snakket litt om selvreguleringen I stad, der vi opplevde at flere elever fikk til en god selvregulering, så det jo også lov å håpe at de da klarte å reflektere over prosessen selv I litt større grad enn kanskje en del andre oppgaver hvor de ikke kommer sånn ned I dybden.
Og det som vi ser, det jo på en måte litt hvordan vi organiserer aktiviteten i klasserommet. Altså vi som lærere må være aktive ute og drive med undervisningsvurdering. Gjerne i form av å stille spørsmål. Altså, og for å bevisstgjøre da elevene sånn de faktisk klarer å se seg selv. Og det jo sånn for de aller fleste, i hvert fall når du kommer til 10. klasse, så har på en måte ting begynt å falle litt på plass. Så evnen til metakognisjon det er nok kanskje større enn i lavere alder. Og så er det et viktig poeng dette med å være flere lærere når man kjører en flerfaglig oppgave, så jo det en veldig styrke. Jeg tror elevene opplever også det. Når samarbeidet fungerer godt mellom lærerne, og de har muligheten til å få underveisvurderingen innen ulike fagområder fra ulike fagpersoner, så opplever de at læringsutbyttet blir større. Så det selvfølgelig da oppgaveformuleringen, på en måte som har noe å si her, altså skal man da her velge en helt åpen oppgave, eller skal man være litt spesifikk? Noen av oppgavene som vi valgte gikk rett og slett på det med holdninger og holdninger til rus og rusmisbruk, som vi opplevde som viktig. Så vi opplevde i hvert fall at de fleste elever kunne jobbe da rimelig selvstendig, og ved bruk av lærerveiledning eller hverandre vurdering, jobbe seg regulert på det. Det som var spennende med akkurat det med oppgaveformuleringen, var at vi begynte egentlig i en mye mer åpen ende. Da vi startet prosjektet, så vi for oss en veldig åpen oppgaveformulering. Men underveis som arbeidet skred fram, så vi behov for å snevre inn noe mer, og styre dem noe mer. Og det var jo på bakgrunn av det de elevene selv viste underveis. Og vi var godt fornøyde til slutt med det vi landet på da. Ja. Det vi på en måte har prøvd oss å måle i det skjemaet, det altså meninger og holdninger om rusbruk før og etter prosjektet. Og vel, liksom, vi fant ikke helt måten å stille det spørsmålet på, for det klart hvis du hadde gode holdninger før prosjektet, starta, så er det ikke sikkert at du har forandret så mye holdninger, men du har fortsatt gode holdninger. Men det er klart, vi ser jo det at det noen her som har blitt litt sånn, fått en liten oppvåkning i forhold til det med rus, altså farligheten omkring rus. Ikke sant? Og det jo helt annerledes rusbilde i dag enn når vi selv gikk på ungdomsskolen. Samtidig så hadde vi noen ungdommer som også svarte at de fikk inntrykk i løpet av arbeidet at rus var litt mindre farlig enn det de opprinnelig trodde. Og det jo ikke så lett å vite hva det skyldes, men det kan jo være ungdommer som har sett på dette som veldig, veldig skrekkelig før vi begynte arbeidet da. Ja, og så skal vi se litt på kunnskap og læringsutbytte. En liten sånn til slutt her, på en måte, hvilke sider av rusproblematikk lærte du mye om, eller lite om, sett i ettertid, og dette jo da 5-6 uker etterpå. Og vi ser det som igjen, det er ganske, den grønne søyla som sier mye, den er ganske stor hele veien. Nå har ikke vi vært spesifikt inne og liksom sagt i naturfag kan du vise til en eller annen kjemisk formel for hvordan cannabis er bygget opp eller noe sånt. Vi har ikke vært der. Men det er jo veldig sånne åpne generelle spørsmål, men vi håper og tror i hvert fall at det prosjektet har medført noe læring som vare. Og spesielt med tanke på at det er holdningen det snakker om. Jeg tror jeg skal foreløpig avbryte der, men hvis du mener at vi skal se noen søyler på skjermen, så gjør iallfall ikke jeg det. Men vi har gått litt se over den tiden vi hadde tenkt å bruke. Her kommer kommentarene fra elevene. Kjempefint. Jeg tror vi kan la det, hvis det det siste bildet deres. Ja, det det siste. Kjempefint. Så skal vi foreløpig takk til dere og la det bildet der ligge litt. Jeg synes det spennende å høre, og jeg tror at dette eksempelet bygger en slags bro fra det vi har snakket om tidligere, om dybdelæring knyttet til hvordan lærere legger til rette for det, hvordan man her jobber tverrfaglig. Og ikke minst har det også pekt mot forhold knyttet til selvregulering og metakognisjon og motivasjon hos elevene, som jo peker inn mot det vi skal se videre på.
Så jeg overlater ordet til deg, Øystein, og så introduserer du Christian. Vær så god. Tusen takk for det, Bjørn, og jeg benytter også anledningen til å takke for presentasjonen fra skolen. Det er jo veldig interessant det dere sier, at det er noen elever der som dere vanligvis kanskje ikke synes dere får så veldig med, som plutselig engasjerer seg i et prosjekt på en annen måte. Og sånn sett så har dere jo startet med det som Bjørn ofte forteller om når vi har om tverrfaglighet, og som vi også har hatt et eget opplegg på her med Asker. At vi begynner med real world problems. Og som dere beskrev, så er dette med rusmidler og sånne ting, også et real world problem i deres skolekrets. Når vi ser litt på modul 3.2, der er det jo slik at vi fiksa jo ingen formening om hvor de ulike skolene er hen, med tanke på hvordan de har jobbet med det, og hvordan de ligger an, hvis det går an å si det sånn. Men det vi vet fra denne modulen er jo at den inneholder ganske mange refleksjonsoppgaver, og så inneholder den en god del, eller et par videoer i hvert fall, men den har ikke på en måte noen sånn tung forskningsforankring på en del av de viktige begrepene. Og vi vet at noen av disse begrepene her er helt sentrale i fagfornyelsen, og nå løfter jeg det opp igjen for dere her. Motivasjon, metakognisjon, selvregulering, og som følge av det da, progresjon og underveisvurdering, som er mer adressert i 3.3, så tenker vi i samråd med Arne Bergan, som har vært med å planlegge dette webinaret, at det vil være en fordel for dere å få noe mer innspill på hvordan disse begrepene hører litt sammen. Og derfor er jeg veldig glad for å kunne introdusere Christian Brandmo, som da har forberedt noen slides knyttet til dette, og som nå vil bruke ca. 20 minutter på å gi dere hovedsaken i disse begrepene. Tusen takk, Øystein. Der, ja, altså mitt utgangspunkt og mitt perspektiv på det å lære, det handler om selvregulert læring. Og jeg har jobbet med selvregulert læring over en del år. Og i det siste så har jeg sammen med Therese Hoffenbeck på University of Oxford og en spanjol som heter Ernesto Panandero redigert et special issue for tidsskriftet Assessment in Education, hvor vi hadde samlet mange bidrag og, som på en måte knyttes sammen selvregulert læring mot ulike vurderingspraksiser. Og det er for, altså målgruppen er helt fra barnehage og opp i høyere utdanning. Jeg tenker at det er greit å starte med noen begreper, sånn som jeg forstår dem, som jeg tror da også er i pakt med hvordan vi snakker om det i forskningen. Selvregulering, det refererer til impulskontroll og kan inkludere både regulering av kognisjon, emosjoner, altså følelser, motivasjon, atferd og innsats. Når vi snakker om selvregulert læring, så er det mer områdespesifikk form for selvregulering, nemlig den type selvregulering som er knyttet til læring i skole- og utdanningssammenheng. Når jeg snakker om metakognisjon, så refererer det til utelukkende til overvåking og regulering av egen tenkning og kognisjon. Altså hvordan man kan bruke kunnskap og strategier til å regulere egen tenkning og problemløsning. Så hva er selvregulert læring? Jo, selvregulert læring kan betraktes som egentlig litt ulike ting. Det kan for det første betraktes som et læringsfenomen. Og det er der vi ofte snakker om det som, altså et læringsfenomen. Og det er altså da en prosess der eleven eller studenten setter seg et læringsmål, bevisst velger noen læringsstrategier, altså noen framgangsmåter. Vedkommende overvåker og vurderer effekten av strategien underveis mens man jobber med oppgavene. Man justerer strategien hvis man finner ut at den ikke er effektiv. Og til slutt så evaluerer man om målet er nådd.
Men selvregulert læring kan også betraktes som et, ja, ses på som et læringsperspektiv. Og i så fall så representerer det et syn på læring der eleven eller studenten aktivt konstruerer egen kunnskap og har potensialet til å regulere sider ved egen kognisjon, motivasjon, atferd og egenskaper ved omgivelsene. Gjennom selvregulering så kan man jo også regulere på en måte konteksten man ønsker å jobbe i og så videre. Til slutt så kan jeg si at man kan også betrakte selvregulert læring som et forskningsfelt. Det er en hel bråte med ulike teorier og perspektiver på selvregulert læring. Det jeg har hatt som utgangspunkt gjennom hele min karriere er et sosialkognitivt perspektiv på læring. Og det vil si at det som skjer, altså det som blir resultatet for hvert enkelt individ, er en interaksjon mellom det som man bærer med seg av karakteristiske egenskaper, forkunnskaper, motivasjon og så videre, og konteksten det her finner sted i. Og sånn sett så er det flere faktorer som kan ha betydning for elevers evne til selvregulert læring. Og her har jeg valgt å dele det da i personlige faktorer og kontekstuelle faktorer. For det første så ligger det noen biologiske forutsetninger. Det her med evne til impulskontroll, evne til å fokusere oppmerksomhet og konsentrere seg, det er en ting som varierer fra person til person. Hvilken sosial ballast du har med deg, det kan gå på både hvilken holdning du har til læring, akademisk læring, holdninger til skolen, men også altså type atferdsmønster du på en måte tilegner deg opp gjennom oppveksten. Så har vi det her med oppfatninger om kunnskap. Det kan også ha betydning for hvordan du tilnærmer deg læring og kunnskap. Ser du på kunnskap som noe som utelukkende som fakta, så vil du antakeligvis velge andre læringstilnærminger enn hvis du ser på kunnskap som noe som hver enkelt konstruerer, og at kunnskap er noe komplekst som på en måte stadig er i utvikling versus er naturgitt. Forkunnskaper om oppgaven er helt klart av stor betydning for hvordan man definerer en læringsoppgave. Så har vi da selvfølgelig bevissthet om egen kompetanse. Hvor mye kan jeg om det som skal læres? Det vil også ha betydning for hvordan du vil angripe en læringsoppgave. Til slutt så har vi det her med motivasjon for å gjøre den aktuelle jobben. Og motivasjon er også et kjempestort forskningsfelt der det finnes også en bråte av teorier man kan dra inn. Jeg skal komme inn på noen litt senere her. Så er det da konteksten. Vi snakker om altså en interaksjon mellom personlige faktorer og kontekstuelle faktorer. Skal man på en måte gjøre selvregulert læring, så vil dine valg og selvfølgelig ta utgangspunkt i hvordan oppgaven er utformet og hvor vanskelig den er. Man velger ulike strategier ut fra hvordan man definerer og oppfatter oppgaven. Og i forhold til hva en lærer kan gjøre, så skal man på en måte fremme det å lære å lære, altså tilegne seg ferdigheter i selvregulert læring, som blir oppgaveutforming helt essensielt. Hvordan undervisningsformer man velger er selvfølgelig også av helt sentral betydning. Og hvor mye innsats hvor mye innsats krever den undervisningsformen man legger opp til. Hvis man skal fremme selvregulert læring, så er det helt essensielt at man
det krever en aktiv deltakelse, en aktivering hos hver enkelt elev. Vurderingsformer har jeg satt opp to ganger her. Dette er jo på en måte ikke noe sånn uttømmende eksempler, men eksempler som jeg oppfatter som viktige. Og da er det jo for eksempel vurderingsformer helt essensielt i forhold til å definere kriterier for en god oppgaveløsning. Det er jo, skal man kunne gjøre en vurdering av hvor godt man har lært noe, så må man ha en oppfatning av hva er en god oppgaveløsning og hva er et godt læringsresultat. Og dette er kriterier som lærerne må gradvis formidle da, gjennom undervisningen og den type tilbakemeldinger man gir. Og der er jo underveisvurdering eller vurdering for læring helt essensielt. Vurderingsformer har også en betydning for, altså, i form av at det gir insentiver for læring. Og i alt for mange år så har vi på en måte sagt til elevene at de må lære å lære. De må lære på spesielle måter, men så har vi på en måte fortsatt et evalueringsregime som gjør at de ikke nødvendigvis gjør som vi sier, men de gjør det de finner som tjener best, og som de tror de kan oppnå beste resultater på. Og så er jo selvfølgelig konteksten man lærer i også av betydning for om man tilegner seg ferdigheter i selvregulert læring. Det her med relasjon til lærer vet vi jo er veldig sentralt. Det at man har en god relasjon og får ærlige tilbakemeldinger. Men også klima i klassen kan ha betydning for, spesielt i forhold til motivasjon for å drive selvregulert læring. Hvordan ser vi for oss at selvregulert læring utvikles? Her har vi tatt med en tabell, en modell fra Simulman, som ser for seg at tilegnelse av selvregulert læringsferdigheter kan beskrives som en prosess over fire ulike nivåer. Man starter gjerne med at den eleven observerer en mer kompetent annen. Man prøver å imitere. Man oppnår gradvis mer kompetanse. Eleven mestrer prosesser og strategier, men dog på et mer mekanisk vis. Og man er enda ikke i stand til å vurdere når og hvor aktuelle strategier er mest tjenlige. Og så har du da en nivå der man blir selvregulert, der eleven systematisk kan tilpasse innsats og strategibruk til læringssituasjonen, oppgavetypen, og også vurdere effekten av læringsarbeidet. Så nederst har jeg skissert noen sentrale prinsipper. Som dere ser så er modellæring helt sentral, og det bygger jo på en sånn type Vygotskij tankegods, der man går fra andres regulering til selvregulering. For de yngste så starter man gjerne med mer sånn prosedyrepregede strategier, som i første omgang gir dem opplevelse, gir elevene en opplevelse av kontroll og mestring. Og så bygger man på det da med gradvis vanskeligere og mer utfordrende oppgaver og så videre. Selvregulert læring er i utgangspunktet domene eller fagspesifikk. Altså, og det er knyttet til at strategier gjerne, altså det som er mest tjenlig i norsk er ikke nødvendigvis de mest tjenlige strategiene i matematikk. Og etter hvert som man tilegner seg
selvreguleringsferdigheter i flere fag og områder, så gir det vanligvis en økt kompetanse til å differensiere mellom ulike læringssituasjoner. Det vil si altså at man er i stand til å vurdere når en strategi kan være tjenlig å bruke. Og det her gir da også økt kompetanse for overføring til nye situasjoner. En ting som er viktig å ha med her, det er at det her med individuelle forskjeller. Og det er at det kan være ulike strategier som er tjenlige for ulike elever. Altså at den samme medisinen fungerer ikke nødvendigvis for alle. Og da kommer vi til det her som har med utfordringer knyttet til selvregulert læring å gjøre. Og det er først og fremst det jeg har valgt å trekke fram her, da, det er det her med individuelle forskjeller. For det første så har vi forskjeller i motivasjon, som da vil kreve tilpasninger i læringskonteksten. Det er ulike ting som trigger ulike elever. Noen trigges av resultater, konkurranse, og det å oppnå anerkjennelse. Og da det kategoriserer vi ofte som prestasjonsorientering. Noen trigges av egne framskritt, og det kategoriserer vi ofte som mestringsorientering. Noen trigges gjerne av nysgjerrighet og interesse for emnet som skal læres. Og det kaller vi som oftest indre motivasjon. Og hva gjør vi så med de som i utgangspunktet ikke har noen motivasjon for skolearbeidet? Ofte så er det elever som har gjentatte opplevelser over mange år med å ikke mestre skolearbeidet. Og måten man kan gå fram på, altså her er det ingen fasit, og man må på en måte også tilpasse det her til den enkelte, men det er jo også gradvis skape opplevelse av kontroll og mestring, og det betyr at man tilpasser oppgavene, man tilpasser konteksten og så videre. Og det er kanskje det mest utfordrende i forhold til å få elever til å bli selvregulerte lærende. Vi har også det her med forskjell i kompetanse. Hva har du med deg av ballast fra før? Det å tilpasse oppgavene og ansvar knyttet til gjennomføringen til de ulike elevers kompetansenivå er selvsagt også en utfordring. Vi har også individuelle forskjeller i sensitivitet for tilbakemelding. Ulike elever krever ulike tilbakemeldinger for at den skal ha god virkning på dem, og på en måte bli motivert til å jobbe videre. Og selvregulert læring, noe vi bør være oppmerksom på, selvregulert læring krever mye aktiv innsats av elevene. Og ofte blir de slitne av opplegg som krever at de er 100% til stede hele tiden. Og så er det på en måte et tankekors som egentlig har slått meg de siste årene gjennom de studentene vi får inn på universitetet, som da kan sies å være resultat av generasjonen med ukemål, vurderingskriterier. Og det er at det her med overdrevet fokus på mål og kriterier, altså det er jo en form for ytre regulering. Det kan også skape hjelpeløse studenter, hjelpeløse elever og i neste omgang studenter hvis de går videre. Og jeg tenker at det er på en måte et paradoks her, at vi har satsa veldig mye på det her med klargjøre mål, det her med vurdering for læring har vært veldig fokus og vært satsningsområder på mange skoler. Men det kan også ha noen utilsiktede effekter i form av at elevene blir litt de blir ikke selvregulerte av det. De kommer ikke opp til det nivået hvor de er i stand til å ta ansvaret selv og gjøre de nødvendige vurderinger. Og
noe annet vi merker på universitetet, det at veldig mange av de nye studentene, de ekstremt redde for å gjøre feil. Så det å lære av sine feil og bruke det aktivt i undervisningen er også en ting som jeg tenker kan fremheves. Så hva vet vi om strategitrening? Knyttet til det å sette mål. Trening i det å sette mål ser ut til å ha effekt både på læring og mestringsforventninger. Mestringsforventninger, eller self-efficacy, som det ofte omtales på engelsk, er jo en helt essensiell type motivasjon. Så for at elevene i hele tatt skal sette i gang med læringsoppgaver. Og det å da skape situasjoner som de opplever mestring, og at de får positive tilbakemeldinger på det, er helt essensielt for at de skal fortsette å gjøre slike læringsoppgaver. Vi vet at spesifikke mål har bedre effekt enn generelle mål. Spesielt for motivasjon, fordi at det gir en større følelse av kontroll. Men målutforming må også tilpasses kompleksiteten i oppgaven. Prosessmål ser ut til å ha bedre effekt enn resultatmål av Lene. Og med prosessmål mener jeg da altså hva som skal gjøres trinn for å nå det endelige store målet. Mange ganger så kan et læringsmål, sånn som det er formulert i læreplanen, bli for ullent og for stort for elevene å skjønne det, og da er det viktig at lærerne hjelper elevene å på en måte skalere det her ned til noe som man har på en måte i stand til å forstå for det første, men også er i stand til å på en måte se rekkevidden og kunne jobbe mot helt konkret. Og for at mål skal ha en motivasjonell effekt, så er det viktig at eleven deltar i den målsettingen. Det er egentlig at de her målene må personliggjøres. Og det tenker jeg at, sånn som vi jobber jo etter ytre mål, vi jobber etter læreplan, det å på en måte personliggjøre de her læreplanmålene ned til hver enkelt elev, er kanskje noe som vi kan jobbe enda hardere med. Overvåking av læring og selvvurdering. Rutine der man skriver ned hva man har lært hver dag, ser ut til å gi økte mestringsforventninger. Hyppige selvevalueringer kan medføre og henge sammen med prestasjonsmål. Mindre hyppige selvevalueringer kan medføre og gå sammen med mestringsmål. Og da snakker jeg da om mestringsorientering, det å ha fokus på egen utvikling versus det å ha fokus på den endelige prestasjonen eller resultatet av det man gjør. Prosessmål sammen med lærerfeedback ser ut til å være bra for både motivasjon og læringsutbytte. Så i forhold til, fra et lærerperspektiv, hva vet vi om strategitrening? Eksplisitt modellering av tankestrategier. Altså der læreren på en måte sier noe om hvordan tenker jeg i forhold til denne oppgaven. Og prøve å tenke høyt sammen med elevene. Det ser ut til å være en fordel å kombinere det med praktiske øvelser. Stillasbygging, støttetiltak som ser ut til å være viktige, ser også ut til å være viktige. Og det at lærer er til stede og gir jevnlig feedback. Kontekstspesifikk, fagspesifikk strategitrening ser ut til å ha bedre effekt på læring og prestasjoner enn generelle strategier, det har jeg allerede vært inne på. Integrering av direkte strategitrening i prosjektarbeid gjør at eleven ser en mer langsiktig hensikt med øvelsene, og bidrar ofte også positivt til motivasjon. Så er det selvfølgelig alle de motiverende faktorene som ligger i det her med samarbeidslæring, diskusjon. Og vi vet også at evaluering av hverandre kan bidra positivt. Men her er vi helt avhengig av at elevene vet hva de skal gjøre. At de på en måte får
klare, ikke nødvendigvis instruksjoner, men at de også blir, det må bli måten de skal evaluere hverandre, blir modellert for dem, så de ser hvordan det her kan gjøres. Lesing av tankestrategier viste seg å fungere. Hvis elevene oppnår en viss grad av selvstendighet i strategibruken, har den ofte også en overføringsverdi til andre kontekster. Helt til slutt her så har jeg tatt med noen eksempler. Jeg vet ikke om jeg skal gå, vi har jo egentlig ikke tid til å gå igjennom de nå, men her er da intervensjoner som er internasjonalt anerkjent. Det er en intervensjon her som er knyttet til selvregulert skriving, der jeg har skissert hvordan det kan gjøres. Altså det her er på en måte mer eller mindre et standardisert opplegg. Jeg har også tatt med et opplegg knyttet til bruk av, altså til bruk i leseopplæring. Yes, det var vel det jeg hadde. Tusen takk, Christian. Og det var veldig fint at du lot disse to siste slidene også bare ligge der, i hvert fall i et lite øyeblikk. Fordi at det er klart at da kan man i opptaket bare stoppe, og så kan man da se på navn og sånne ting, og lett da finne det ved et søk. Det er jo en veldig solid gjennomgang du har av disse begrepene. Vi håper da med dette opptaket at det også vil være tilgjengelig hvis det er aktuelt til lærerkollegiet deres. Og så må dere selv finne balansen mellom hvordan dere jobber da med kompetansepakke 3.2, som jo ikke har tilsvarende innganger i selve forskningsfeltet, men som snakker om begrepene, og da dette vi har bidratt med i dag. Jeg har lyst til å bare avslutte og runde av denne delen med 2-3 slides som peker litt videre. For som jeg har påpekt tidligere når jeg var innom, så vet jeg jo ikke helt hvor det ligger en med kompetansepakke 2. Jeg vil tro kanskje, unnskyld, nå sa jeg kanskje feil, kompetansepakke 3, men 3-2 eller 3-3. Og det jeg tenker at jeg bare skal gi et lite frampekt nå, og også en liten sånn sjekk litt rann, i eget lærerkollege, hvordan er det jobbet med underveisvurdering? Og da går jeg tilbake til de modulene, og så deler jeg da skjermen med dere. Vi har jo nå fått ganske mye på motivasjon, metakognisjon, selvregulering og progresjon. Og så har jeg bare lyst å spille dette litt inn på hvordan læreren gir tilbakemelding underveis. For det er klart at den nye forskriften i opplæringsloven 3.3, den er jo altså veldig rettet mot at selve underveisvurderingen skal fremme læring og bidra til lærelyst. Og som Christian har påpekt nå, så er det altså en rekke individuelle, så å si, biologiske faktorer, og elevens overbevisning om hva skole er, akademisk bakgrunn, og så videre, og en rekke kontekstuelle oppgaver, eller faktorer, som spiller inn på dette. For lærelyst, og denne følelsen av mestring og sånne ting, det er jo ikke noe bare som liksom kommer av seg selv for at det har kommet inn i forskriften. Det er rett og slett en ganske kompleks prosess. Og noe av målet vårt med dette er å pakke ut disse begrepene og vise dere alle de faktorene forskningen sier har påvirkning på disse begrepene. Og så er det altså det slik at det er kompetansemålene i læreplanen i faget, men de skal forstås i lys av teksten om fag og læreplan. Og det som er spørsmålet mitt er rett og slett, i hvilken grad har dere på deres skole, gått gjennom 3-3. Og nå skal jeg koble dette her til en omformulering av samme forskrift, men altså 3-10. Det som skjedde i overgangen til fagfornyelsen og nytt fra 1.1.2020, det er jo at man snudde litt på 4 prinsipper for underveisvurdering. Og det jeg har gula ut her, som er delta i vurderingen av eget arbeid og reflektere over egen læring og faglig utvikling, det er jo egentlig progresjon, selvregulering og er veldig nært knyttet til motivasjon. Så sånn sett så kan vi se at selve forskriften har løftet fram aspekter ved det Christian nå snakket om inn i forskriftstekst. Og så skal jeg løfte det til slutt i min siste slide til den konteksten dette står i, nemlig historien til vurdering for læring, og hvordan den bygger på 2 ulike forskningstradisjoner.
I forskriften i 2017 så var dette her i tre forskjellige paragrafer. 3.1, 3.11 og 3.12. Og da begynte man jo med at elevene skal forstå hva de skal lære, skal det stå, og hva som er forventet av dem, og så videre, og så videre, sant? Så ser dere da at de fire punktene, som nå er A, B, C, D, er byttet om, slik at dette med involvert i eget læringsarbeid, det er flyttet til punkt A. Og så kan vi videre se at den måten dette er satt opp på, har en så å si parallellkobling til Black & William, som er to store vurderingsforskere, og som jobbet da med denne Assessment Reform Group på 90-tallet i England, men som kom fram til gode prinsipper for vurdering, og inkluderte elevene i sin egen vurdering, både av seg selv og hverandre. Det er et aspekt ved vurdering og tilbakemelding som man ikke på samme måte finner hos Hattie og Timberley. Men det er altså disse to forskningstradisjonene, den mer kognitive, som finnes i en stor review-artikkel med Hattie og Timberley fra 2007, og en rekke artikler fra disse to forskerne i England, som er mer sosiokulturelt orientert. De er opptatt av hva skjer i klasserommet. Og deres standardartikkel som kom på 90-tallet er altså Into the Black Box, hvor klasserommet på 90-tallet fra de ble sett på som en black box. De ante ikke hva som skjedde der, men de visste bare at man i utdanningspolitikken var opptatt av testing. Et mye kraftigere testregime enn det vi er vant til i norsk sammenheng. Så altså, for å si kort oppsummert, innimot 3.3, så er det viktig at man både tenker seg selvregulering, og ikke minst da vurdering for læring, som to størrelser som man må se i sammenheng. Og det er dette bidraget Christian også nevnte, de har gjort internasjonalt i en journal, og som vi skal komme tilbake til i et eget webinar med FIX i slutten av april.